Sånn, da var vi klare. Nå har jeg allerede tatt og kuttet et lite tre der borte. Så da får vi kjøre fram dit. Og siden jeg krasjer videre her. Pass på ikke krasje. Videre her. Sånn. Ut. Og så er det bare å fortsette å kabbe dette treet. Det er viktig at vi ikke kabber det for store. Så klarer vi ikke å bære stubbene. Tre er tomt. Sånn. Så det kommer til å bli ganske ensformig arbeid enn så lenge. Nå er jeg allerede minus 6 euro. Sånn kan det ikke fortsette. Nå burde jeg få en del, i hvert fall noe, lønn for strevet av disse kubbene. Men det burde ikke alt for mye. Når hele skogen her er tatt, så tenker jeg at vi har noe gunk her i lommeboka til å kunne oppgradere utstyret vårt. Kanskje kjøpe en traktor, såmaskin. Starte å lage noen jorder og tjene litt penger på andre måter. Skal vi se, da kan vi fylle på der. Sånn, og så sånn. Skal vi se om vi får til det. Sånn. Ja, det var ikke lettere enn her. Nei. Oi, det er jo ikke det måtte det. Sånn kan vi ikke fortsette, da blir det aldri ferdig. Sånn. Der. Sånn. Får vi til en til her, tror jeg? Eller blir det vanskelig? Nå må vi opp her, da. Stable litt bedre. Oi! Får til en til der, tror jeg. Skal vi se. Sånn, ja. Kanskje det her som var oppå det her. Og legge de ned. På den måten der, kanskje det er beste stablingsmetoden. Skal vi se. Sånn. Ja, i hvert fall setter du grunn av dette her. Sånn. Da tenker jeg at vi kjører litt fram.
3378. Det er en grei start, det. Det er i hvert fall i pluss.